Ja. Det finnes mange norske fotballsupportere med et hjerte i en engelsk klubb. Og hver helg reiser tusenvis av nordmenn til England for å følge klubben sin på deres hjemmearena. Men det finnes også engelskmenn som reiser til Norge for å følge sin favorittklubb. Vi har møtt fire som drar til Akershus flere ganger i året for å se fotball. De har nemlig SM-klubben Ullensaker Kisa i sitt hjerte. Yeah, so I've been a Ullensaker Kisa fan since I'm like 28 years. My blood is green and yellow. Før hver kamp møtes de på puben Hydranten for å diskutere dagens match. We need, you know, we need expensive players. Like Joel Flitverboffen. He comes from Germany, 4th division. If we got him on our team, we could win the whole fucking league. Of course. Nordmenn blir ofte fans av engelske klubber gjennom venner og familie. For disse guttene har det ikke vært annerledes. My father came home to us with a scarf. I never owned a scarf before, a scarf, man. He said, this is your team. This is your team, lad. Vi har hørt om norske fans så fanatiske at de velger å flytte til England og til byen hvor favorittlaget deres spiller. Å leve ut en slik drøm er noe disse britene absolutt kunne tenke seg. I've actually been thinking about it, you know, leave everything behind in England, you know, and yeah, just live the dream. Yeah, you know, it's every young boy's little dream, you know, to go over here and just live and soaking up the culture of the people. Storgatter's on my life. Yeah, who's playing? Alexander Wanger. Alexander Wanger, yeah. Is always going for it, yeah. But eight, Yoshda. He's amazing. He's kind of Gerard. Yeah, he's the glue. And can I get in one package? He's the glue of the team, he's the glue of the team. Yeah. Incredible atmosphere. It's like being here for the first time every single time. I'm just thinking, you know, look at the technical abilities of these players. It's amazing, it's like they're from Brazil or something. Same colours as Brazil. Very poor parts of Brazil, yeah. No! No! Som for alle supportere er den største gleden å se laget sitt ta tre poeng. Men skulle det ikke gå veien, så er de trofaste og ser alltid lys i enden av tunnelen. You can break our, you can score goals, but you can never break our backs. We can lose, but we'll always win in the future, maybe. Yeah. Sometimes we win. Ullensaker. Ja.